Ja, sånn ble vi vekt i morges på campingplassen i Burgos. Hyggelig nok det. Nå er vi kommet til grensen til Frankrike. Jeg vet ikke hvordan det er med nettverk i Frankrike, så jeg bare laster opp noen uredigerte opptak sånn som det er. Ja, da ruller vi igjen da. Vi startet dagen i dag med å oppdage at vi ikke hadde melk til kaffe igjen. Så jeg drakk morgenkaffe igjen svart. Det var jo en heftig opplevelse. Så stoppte vi på en skjellstasjon, og der solgte de kaffe i fingerbøl. Så jeg har fått meg et fingerbøl med kaffe med melk i. Nok så langt nå fremdeles, rett i starten på motorveien etter Burgos. Piste den norte, ut og piste den norte, så vi bare står på skiltene der. Og nå er jo neste mellomstasjon, det er Irun, eller Donastia, eller egentlig litt imellom Donastia. Og, ja, hvis jeg ikke vet hva Donastia er, så er det baskiske navnet på San Sebastian og Irun. Der ligger der altså en Carrefour-butikk. Og der tenkte jeg må handle de siste spanske varene. Noen par hundre liter med melk eller noe sånt kunne vært greit å ha med seg. Den er så mye bedre enn den spanske melken. Men jeg tror vi nøyer oss med en sekspakning sannsynligvis. Også litt vatten og... ja, vi får se. Små ting som jeg kan spise i stedet for å spise denne ekle bensinstasjonsmaten som de har i Frankrike. Så både er dårlige og dyre. De har sånne sandwicher som er, ja, hva skal man si? Ser ut som de er soaked i et eller annet sånne fettstoff, og de er så blaute og ja. Ja, nå skal vi få oss kaffe. Vi har jo alt vi trenger i bilen, og her er altså vi nå i ferd med å svinge av for å få oss kaffe på parkeringsplassen til en Repsol-stasjon. Fortsettes følger ved en senere anledning. Ja, dette er i hvert fall ikke en av de plassene det er mest av det, men et lite eksempel på hva Spania har blitt veldig flinke på. Og i Spania så er det ingen som klager på, de ser så stygge ut, sånn som de pleier klage på i Norge. I Spania så ser de, de produserer ren energi. Det burde egentlig det sånne miljøaktivisterne i Norge tenke på. De produserer faktisk ren energi. Det de vil ha, det er... sånn litt Ole Brom, ja takk begge deler. De vil ha ren energi produsert av ting de ikke går an å se. Det er vel derfor MDG er så fullstendig fjerne. Altså, de lever jo i en drømmeverden. De vil ikke ha sånt. Og så vil heller ikke ha sånne biler som vi kjører i nå, med bensinmotorer og sånt. Ja, nei. Jeg har ikke meningen å begynne å snakke politikk her, altså, men jeg synes jo at MDG er temmelig på trynet når de går imot vindkraft, fordi at de synes det ser så stygt ut. Jeg synes det ser fint ut. Det var min mening.
klart å havne på en liten sånn fine sightseeing-tur som ikke helt var planlagt her. Det er flotte fjeller og alt er jo bra. Men det er ikke en skav. Men det er i hvert fall bra at det ser fint ut når vi først er her. Vanligvis i Spania så er det mulighet til å rette opp kursen sånn 2-3 kilometer mellom hver plass, men her er det jo ikke det da. Her er det i det uendelige. Men vi får holde mot opp og drikke mer med kaffe og gjøre de andre tingene som dere vet at vi liker så godt når vi får kjøre bil. Som for eksempel å synge Viva España, eller noe sånt. Selv om jeg ikke akkurat først og fremst var det jeg tenkte på. Ene transporten etter den andre får lyst til å kjøre fortere enn oss. Men de er sikkert ikke 32 år gamle, de der med bilene der. Aha. Ja, han har gått og vaskt bilen sin før han
gir oss sånne photo opportunities. Men vi kommer jo ikke fra Burgos, så... Men vi står jo med et problem, det er ikke folk til... Her er det fullt kaos i bomstasjonen, etter at påkjørselen som vi kjørte på var stengt, så vi fikk ikke tatt billett. Og nå har vi jo ingenting å steppe på automaten, og ikke han foran oss heller. Så, ja, jeg vet ikke hva som skjer eller ikke skjer her nå, jeg. Før eller siden så må du i hvert fall åpne den bommen, vi kan ikke stå her hele dagen. Og ikke kan vi rygge, for det står folk bak oss, og der kommer det en fyr springende. Alt du skal oppleve i Spania. Altså, vi har ikke billett, og vi vil i hvert fall ikke betale noe fulle pris for dette her. Skulle snakke. Ja, man har begynt å rulle igjen etter den bomstasjonsgreia. Det var mange som hadde problemer der. Det er klart, når du kommer inn på en av de siste avkjørslene, eller påkjørslene på en motorvei, som da er stengt og du blir vist veien ut på, på motorveien igjen, så har du et visst problem hvis de ikke har kommunisert. Veien nå, tror jeg. Ja, du må være inne her, tenker jeg. Eller hva sier jeg? Nei, det var feil. Ja, men du kan jo kjøre opp igjen her, så ser det veldig ut. Så det skulle vel ikke være så farlig. Ja. Ja, ja, vi får bli vei videre. En litt uvanlig opplevelse.
så vet jeg ikke alt for fint inn, du vet ikke med denne turen. Steinbrud? Steinbrud, ja. Kjørt og kjørt med grensen til De Pere. Frankrike, for å fylle bensin og you know, rydda litt. Ja, det er en ting vi trenger i tillegg til bensin og blyerstatning. Og det er mat. Så vi har soppa på Carrefour i San Sebastian, det er jo det det heter på vanlig, da. Jeg pleier jo å kalle det for Donastia. Jeg vet ikke hvorfor jeg gjør det. Men nå er det i hvert fall på tide å handle den siste handelen før vi drar ut derfra, ut ifra Spania. Ja, så var det gjort. Nå er vi klar. Så forlater dette landet med det flotte været. Jeg tror vi unngår regn i dag. Men å unngå regn i morgen, det er rett og slett ikke engang teoretisk mulig. Hvis disse nye reglene om euro-roaming fungerer skikkelig, så skal det ikke være noe problem å laste opp fra Frankrike heller, men jeg får rett og slett se, jeg har aldri prøvd det før, så gjør det her i siste liten i Spania, for sikkerhets skyld. Dere får ha en riktig, riktig god mandag. Vi er på vei nordover nå. Imagine that.